Sänger Marianne Weiss Machine, da wurde im Mund gefallen, das andere Vokalist, Lili Vanilli, ein Gutes! Vi skal rett videre til England og til en liten kar med en stor karriere, Nick Kershaw.
Nick Kershaw! Nick Kershaw, var det bra, eller? Ja, begynner dere å bli litt varm i trøyen? I blusen? Ja, men så bra da. Du, var det grunn i glede deg? Ja, ja, ja. Du du grunn og fin nå. Nå skal vi til Tyskland, dere. Veldig tidlig på til sånn her.
Let's dance! Ok, går det med her da? Vi skal bruke litt tid på filmene fra 80-tallet. Det var veldig mange gøyere filmer. Husker dere de? Vi begynner med denne her. En av de store, største dansefilmer fra 80-tallet. Nå er vi en folk ut på dansegrommet. Kom an, bare. Kom an. Come on!
Ok, hva er det vi har? Vi skal tilbake til disse filmene. Nå kommer det faktisk tre filmer på rappet i musikalsk utgave. Ja, mange av de filmene var gøye. De er Rocky og Rambo og St. Elmo's Fire, Flashdance og Dirty Dancing og... Emanuelle. Men vi begynner med denne her, Den uendelige historien. Thank you.
Strikes back.